er bra her i Norge, at man har norske venner. Og det er veldig fint å prate med noe. Det er viktig for meg å gå på videregående. Også etter at jeg fikk en utdanning, blir bra å jobbe i Norge. Ja. Jeg følger på hjemmetiden, fordi jeg har fått trygghet. Jeg håper å jobbe mekaniker, bilmekaniker. Det er viktig for meg. Det er viktig at noen sier velkommen. Hvis du har jobb, du føler deg ikke som hjemløs. Vitenskap, ja, du må vite om samfunnet, hva de har tradisjon, hva gjør de, og hva de liker ikke. Det viktigste for meg er å integrere med nordmenn. For eksempel hvis jeg integrerer med nordmenn, først jeg vet hva skjedde i nærmiljø. Det er mange som sier integrere, men jeg vil også inkludere. Språk, jobb, utdanning, det er å være i lokalmiljøet, det er det viktigste ting jeg tror for integrering.